retten til å ta med seg trygdeytelser til andre EØS-land fra Norge har vært praktisert feil. Det sa arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie på en pressekonferanse. Vi kan høre litt av det som kom fram på pressekonferansen nettopp, hvor riksadvokaten og arbeids- og sosialministeren redegjorde for saken. Det er noe vanskelig på det nåværende tidspunkt å ha full oversikt over hvor mange dommer vi snakker om. Men i dag, nå rett før jeg kom hit, så er det 48 dommer på listen vår. Den kan bli noe utvidet, og hvert enkelt politidistrikt må gå gjennom for å se om det er saker som ikke er fanget opp på listen. Av disse 48 dommene så er 36 ubetinget, altså i den forstand at noen har sonet straff for disse forholdene. Jeg kan ikke verifisere det fullt ut, men det antydes at den lengste dommen er på 8 måneders fengsel. Dette må selvfølgelig få en oppfølging. Man må rette opp de feil som her er begått. Og systemet er da slik at for å gjenåpne en straffsak, så må man gå til det som heter gjenopptakelseskommisjon, og kommisjonen må si ja eller nei til gjenåpning. Jeg vil også nå varsle at vi vil ta initiativ til en ekstern granskning av denne saken, fordi vi må komme til bunns i hva det er som har skjedd, og hvordan vi kan unngå dette i fremtiden. Vi må gjøre alt det vi kan for å unngå at dette skjer igjen. Så vil jeg også helt til slutt si at de som er urettmessig straffet eller har fått urettmessig krav om tilbakebetaling, skal få sin oppreisning for det. Og så vil jeg igjen på det sterkeste beklage overfor de som er berørt det som har skjedd i denne saken. Ja, der så dere det altså. Det er det som da beskrives som en systemfeil som skal ha blitt avdekket internt. Det ble kjent i dag at så mange som 40 personer kan være uskyldig dømt for trygdesvindel som følge av denne NAV-feilen. Alle som siden 2012 har mottatt sykepenger, arbeidsavklaringspenger og pleiepenger, og mistet retten til disse bare fordi de har oppholdt seg i EU- eller EØS-land, kan ha krav på kompensasjon dersom de har hatt et økonomisk tap som følge av dette. Feilen skal skyldes en endring i EØS-forordningen om koordinering av trygdeytelser, som da ikke har blitt fanget opp på riktig måte hos NAV. Steinar Suvatte, politisk journalist i Dagbladet, hva er det som egentlig har skjedd her? Det har vært en endring i lovverket som NAV ikke har klart å ta høyde for, og ikke har fanget opp på ordentlig måte. Vi vet at det er så mange som 2400 saker som NAV nå er nødt til å gå gjennom på nytt. I praksis er det mennesker som har fått, de har blitt NAV gitt i beskjed om at dere har tatt med dere trygdeytelser, sånn som sykepenger, arbeidsavklaringspenger, pleiepenger, ut av Norge til EØS-land, og det har dere ikke hatt lov til, sier NAV, har NAV sagt til det. Og så viser det seg at NAV har tolket lovverket feil. Disse menneskene har gjort handlinger som er helt innenfor det norske lovverket, men det har fått konsekvenser for de, som du sier, over 40. Det siste vi hørte nå er 48 tilfeller hvor mennesker har fått dommer for trygdebedragere, trygdesvindel, hvor det har vært, altså, vært feil. Så det er en veldig alvorlig sak. Veldig, veldig alvorlig sak. Ja, for hva er konsekvensene? Du sier det er alvorlig, men hva er egentlig konsekvensene her? Altså forløpig er nok det litt uvisst. Det har vært alvorlige konsekvenser for enkeltmennesker som har, altså i 36 tilfeller, endt opp i fengsel. Dette er mennesker som har fått uskyldige, som jeg da, nå sier arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie, at de skulle aldri vært i fengsel, de er uskyldige. For de hadde fått alvorlige konsekvenser. For mange andre så kan det ha fått økonomiske konsekvenser. Og for NAV-direktør Sigrid Vågeng, som stod på pressekonferansen her i sted, så kan det få konsekvenser også for hennes etat og for henne. Det er litt uklart. Det har vi spurt, vi på politisk avdeling har spurt Erlend Wiborg, leder for arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget. Han vil ikke svare enda på spørsmålet om Sigrid Vågeng bør vurdere sin egen stilling. Men det er noe som kan ligge i potten på et eller annet tidspunkt. Ikke sant?
Så du sier altså at Sigrun Vågeng kan måtte gå som følge av dette? Det er i hvert fall et spørsmål som jeg tror kommer til å bli stilt. Nå fikk jeg nettopp en tekstmelding fra Karin Andersen i SV her mens vi sto her, og hun sier at altså, SV kommer til å kreve at arbeidsminister Anniken Hauglie kommer til Stortinget for å redegjøre. Så den redegjørelsen må gjøres først, og så vil man kunne eventuelt stille spørsmål ved om NAV-direktøren har gjort nok, eller om denne feilen er stor nok til at det bør få konsekvenser også for henne. For klart, når 36 mennesker har endt opp i fengsel, og man nå sier at de hadde ingenting der å gjøre, så er det veldig, veldig alvorlig. Ja, disse 36 menneskene, og egentlig alle andre som også er blitt rammet av denne feiltolkningen, hvem er disse menneskene? Litt uklart er det nok fortsatt hvem det er. Jeg tror vi snakker primært om to grupper utenfor det jeg forstår. Det er enten nordmenn som har feriert i utlandet mens de har mottatt NAV-ytelser, for eksempel i Thailand eller Brasil. Og det er også fremmedarbeidere som har kommet her og jobbet i Norge, gjerne fra Østeuropa, som har sendt NAV-ytelser ut av Norge til hjemlandet sitt. Og det har fått konsekvenser for dem i ettertid fra 2012 og frem til i dag. Nettopp. Men der har du det, der har du det, folkens. Vi kommer til å oppdatere denne saken løpende på dagbladet.no. Vi ses der. Mr. Trump, how did you think you did? Retten til å ta med seg trygdeytelser til andre EØS-land fra Norge har vært praktisert feil. Det sa arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie på en pressekonferanse. Vi kan høre litt av det som kom fram på pressekonferansen nettopp, hvor riksadvokaten og arbeids- og sosialministeren redegjorde for saken. Det er noe vanskelig på det nåværende tidspunkt å ha full oversikt over hvor mange dommer vi snakker om. Men i dag, nå rett før jeg kom hit, så er det 48 dommer på listen vår. Den kan bli noe utvidet, og hvert enkelt politidistrikt må gå gjennom for å se om det er saker som ikke er fanget opp på listen. Av disse 48 dommene så er 36 ubetinget, altså i den forstand at noen har sonet straff for disse forholdene. Jeg kan ikke verifisere det fullt ut, men det antydes at den lengste dommen er på 8 måneders fengsel. Dette må selvfølgelig få en oppfølging. Man må rette opp de feil som her er begått. Og systemet er da slik at for å gjenåpne en straffsak, så må man gå til det som heter gjenopptakelseskommisjon, og kommisjonen må si ja eller nei til gjenåpning. Jeg vil også nå varsle at vi vil ta initiativ til en ekstern granskning av denne saken, fordi vi må komme til bunns i hva det er som har skjedd, og hvordan vi kan unngå dette i fremtiden. Vi må gjøre alt det vi kan for å unngå at dette skjer igjen. Så vil jeg også helt til slutt si at de som er urettmessig straffet eller har fått urettmessig krav om tilbakebetaling, skal få sin oppreisning for det. Og så vil jeg igjen på det sterkeste beklage overfor de som er berørt det som har skjedd i denne saken. Ja, der så dere det altså. Det er det som da beskrives som en systemfeil som skal ha blitt avdekket internt. Det ble kjent i dag at så mange som 40 personer kan være uskyldig dømt for trygdesvindel som følge av denne NAV-feilen. Alle som siden 2012 har mottatt sykepenger, arbeidsavklaringspenger og pleiepenger, og mistet retten til disse bare fordi de har oppholdt seg i EU- eller EØS-land, kan ha krav på kompensasjon dersom de har hatt et økonomisk tap.
som følge av dette. Feilen skal skyldes en endring i EØS-forordningen om koordinering av trygdeytelser, som da ikke har blitt fanget opp på riktig måte hos NAV. Steinar Suvatte, politisk journalist i Dagbladet, hva er det som egentlig har skjedd her? Ja, det har vært en endring i lovverket som NAV ikke har klart å ta høyde for og ikke har fanget opp på ordentlig måte. Vi vet at det er så mange som 2400 saker som NAV nå er nødt til å gå gjennom på nytt. I praksis er det mennesker som har fått, de har blitt NAV gitt i beskjed om at dere har tatt med dere trygdeytelser, sånn som sykepenger, arbeidsavklaringspenger, pleiepenger, ut av Norge til EØS-land, og det har dere ikke hatt lov til, sier NAV. Har NAV sagt til det. Og så viser det seg at NAV har tolket lovverket feil. Disse menneskene har gjort handlinger som er helt innenfor det norske lovverket, men det har fått konsekvenser for dem, som du sier, over 40. Det siste vi hørte nå er 48 tilfeller hvor mennesker har fått dommer for trygdebedragere, trygdesvindel, hvor det har altså vært feil. Så det er en veldig alvorlig sak. Veldig, veldig alvorlig sak. Ja, for hva er konsekvensene? Du sier det er alvorlig, men hva er egentlig konsekvensene her? Altså, foreløpig er nok det litt uvisst. Det har vært alvorlige konsekvenser for enkeltmennesker som har, altså i 36 tilfeller, endt opp i fengsel. Dette er mennesker som har fått uskyld, som er da, nå sier arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie at de skulle aldri vært i fengsel, de er uskyldige. For de hadde fått alvorlige konsekvenser. For mange andre så kan det ha fått økonomiske konsekvenser. Og for NAV-direktør Sigrid Vågeng, som stod på pressekonferansen her i sted, så kan det få konsekvenser også for hennes etat og for henne. Det er litt uklart. Det har vi spurt, vi på politisk avdeling har spurt Erlend Wiborg, leder for arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget. Han vil ikke svare enda på spørsmålet om Sigrid Vågeng bør vurdere sin egen stilling. Men det er noe som kan ligge i potten på et eller annet tidspunkt. Ikke sant? Så du sier altså at Sigrid Vågeng kan måtte gå som følge av dette? Det er i hvert fall et spørsmål som jeg tror kommer til å bli stilt. Nå fikk jeg nettopp en tekstmelding fra Karin Andersen i SV, her mens vi sto her, og hun sier at altså, SV kommer til å kreve at arbeidsminister Anniken Hauglie kommer til Stortinget for å redegjøre. Så den redegjørelsen må gjøres først, og så vil man kunne eventuelt stille spørsmål ved om NAV-direktøren har gjort nok, eller om denne feilen er stor nok til at det bør få konsekvenser også for henne. For klart, når 36 mennesker har endt opp i fengsel, og man nå sier at de hadde ingenting der å gjøre, så er det veldig, veldig alvorlig. Ja, disse 36 menneskene, og egentlig alle andre som også er blitt rammet av denne feiltolkningen, hvem er disse menneskene? Litt uklart er det nok fortsatt hvem det er. Jeg tror vi snakker primært om to grupper utenfor det jeg forstår. Det er enten nordmenn som har feriert i utlandet mens de har mottatt NAV-ytelser, for eksempel i Thailand eller Brasil. Og det er også fremmedarbeidere som har kommet her og jobbet i Norge, gjerne fra Østeuropa, som har sendt NAV-ytelser ut av Norge til hjemlandet sitt. Og det har fått konsekvenser for dem i ettertid fra 2012 og frem til i dag. Nettopp. Men der har du det, der har du det, folkens. Vi kommer til å oppdatere denne saken løpende på dagbladet.no. Vi ses der. Retten til å ta med seg trygdeytelser til andre EØS-land fra Norge har vært praktisert feil. Det sa arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie på en pressekonferanse. Vi kan høre litt av det som kom fram på pressekonferansen nettopp, hvor riksadvokaten og arbeids- og sosialministeren redegjorde for saken. Det er noe vanskelig på det nåværende tidspunkt å ha full oversikt over hvor mange dommer vi snakker om. Men i dag, nå rett før jeg kom hit, så er det 48 dommer på listen vår. Den kan bli noe utvidet, og hvert enkelt politidistrikt må gå gjennom for å se om det er saker som ikke er fanget opp på listen. Av disse 48 dommene så er 36 ubetinget, altså i den forstand at noen har sonet straff for disse forholdene. Jeg kan ikke verifisere det fullt ut, men det antydes at den lengste dommen er på 8 måneders fengsel. Dette må selvfølgelig få en oppfølging. Man må rette opp de feil som her er begått. Og systemet er da slik at for å gjenåpne en straffsak,
så må man gå til det som heter gjenoppdagelseskommisjon, og kommisjonen må si ja eller nei til gjenåpning. Jeg vil også nå varsle at vi vil ta initiativ til en ekstern granskning av denne saken, fordi vi må komme til bunns i hva det er som har skjedd, og hvordan vi kan unngå dette i fremtiden. Vi må gjøre alt det vi kan for å unngå at dette skjer igjen. Så vil jeg også helt til slutt si at de som er urettmessig straffet eller har fått urettmessig krav om tilbakebetaling, skal få sin oppreisning for det. Og så vil jeg igjen på det sterkeste beklage overfor de som er berørt det som har skjedd i denne saken. Ja, da så dere det altså. Det er det som da beskrives som en systemfeil som skal ha blitt avdekket internt. Det ble kjent i dag at så mange som 40 personer kan være uskyldig dømt for trygdesvindel som følge av denne NAV-feilen. Alle som siden 2012 har mottatt sykepenger, arbeidsavklaringspenger og pleiepenger, og mistet retten til disse bare fordi de har oppholdt seg i EU- eller EØS-land, kan ha krav på kompensasjon dersom de har hatt et økonomisk tap som følge av dette. Feilen skal skyldes en endring i EØS-forordningen om koordinering av trygdeytelser, som da ikke har blitt fanget opp på riktig måte hos NAV. Steinar Suvatte, politisk journalist i Dagbladet, hva er det som egentlig har skjedd her? Ja, det har vært en endring i lovverket som NAV ikke har klart å ta høyde for, og ikke har fanget opp på ordentlig måte. Vi vet at det er så mange som 2400 saker som NAV nå er nødt til å gå gjennom på nytt. I praksis er det mennesker som har fått NAV har gitt i beskjed om at dere har tatt med dere trygdeytelser, sånn som sykepenger, arbeidsavklaringspenger, pleiepenger, ut av Norge til EØS-land. Og det har dere ikke hatt lov til, sier NAV. Han har sagt til det. Og så viser det seg at NAV har tolket lovverket feil. Disse menneskene har gjort handlinger som er helt innenfor det norske lovverket, men har fått konsekvenser for dem, som du sier, over 40. Det siste vi hørte nå er 48 tilfeller hvor mennesker har fått dommer for trygdebedragere, trygdesvindel, og det har altså vært feil. Så det er en veldig alvorlig sak. Veldig, veldig alvorlig sak. Ja, for hva er konsekvensene? Du sier det er alvorlig, men hva er egentlig konsekvensene her? Altså, foreløpig er nok det litt uvisst. Det har vært alvorlige konsekvenser for enkeltmennesker som har, altså i 36 tilfeller, endt opp i fengsel. Dette er mennesker som har fått uskyld, som er da, nå sier arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie at de skulle aldri vært i fengsel, de er uskyldige. For de hadde fått alvorlige konsekvenser. For mange andre så kan det ha fått økonomiske konsekvenser. Og for NAV-direktør Sigrun Vågeng, som stod på pressekonferansen her i sted, så kan det få konsekvenser også for hennes etat og for henne. Det er litt uklart. Det har vi spurt, vi på politisk avdeling har spurt Erlend Wiborg, leder for arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget. Han vil ikke svare enda på spørsmålet om Sigrun Vågeng bør vurdere sin egen stilling. Men det er noe som kan ligge i potten på et eller annet tidspunkt. Ikke sant? Så du sier altså at Sigrun Vågeng kan måtte gå som følge av dette? Det er i hvert fall et spørsmål som jeg tror kommer til å bli stilt. Nå fikk jeg nettopp en tekstmelding fra Karin Andersen i SV her mens vi sto her, og hun sier at altså, SV kommer til å kreve at arbeidsminister Anniken Hauglie kommer til Stortinget for å redegjøre. Så den redegjørelsen må gjøres først, og så vil man kunne eventuelt stille spørsmål ved om NAV-direktøren har gjort nok, eller om denne feilen er stor nok til at det bør få konsekvenser også for henne. For klart, når 36 mennesker har endt opp i fengsel, og man nå sier at de hadde ingenting der å gjøre, så er det veldig, veldig alvorlig. Ja, disse 36 menneskene, og egentlig alle andre som også er blitt rammet av denne feiltolkningen, hvem er disse menneskene? Litt uklart er det nok fortsatt hvem det er. Jeg tror vi snakker primært om to grupper utenfor det jeg forstår. Det er enten nordmenn som har feriert i utlandet mens de har mottatt NAV-ytelser, for eksempel i Thailand eller Brasil. Og det er også fremmedarbeidere som har kommet her og jobbet i Norge, gjerne fra Østeuropa, som har sendt NAV-ytelser ut av Norge til hjemlandet sitt. Og det har fått konsekvenser for dem i ettertid fra 2012 og frem til i dag. Nettopp. Men der har du det, der har du det, folkens. Vi kommer til å oppdatere denne saken løpende på dagbladet.no. Vi ses der. Retten til å ta med seg trygdeytelser til andre EØS-land
fra Norge har vært praktisert feil. Det sa arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie på en pressekonferanse. Vi kan høre litt av det som kom fram på pressekonferansen nettopp, hvor riksadvokaten og arbeids- og sosialministeren redegjorde for saken. Det er noe vanskelig på det nåværende tidspunkt å ha full oversikt over hvor mange dommer vi snakker om. Men i dag, nå rett før jeg kom hit, så er det 48 dommer på listen vår. Den kan bli noe utvidet, og hvert enkelt politidistrikt må gå gjennom for å se om det er saker som ikke er fanget opp på listen. Av disse 48 dommene så er 36 ubetinget, altså i den forstand at noen har sonet straff for disse forholdene. Jeg kan ikke verifisere det fullt ut, men det antydes at den lengste dommen er på 8 måneders fengsel. Dette må selvfølgelig få en oppfølging. Man må rette opp de feil som her er begått. Og systemet er da slik at for å gjenåpne en straffsak, så må man gå til det som heter gjenopptakelseskommisjon, og kommisjonen må si ja eller nei til gjenåpning. Jeg vil også nå varsle at vi vil ta initiativ til en ekstern granskning av denne saken, fordi vi må komme til bunns i hva det er som har skjedd, og hvordan vi kan unngå dette i fremtiden. Vi må gjøre alt det vi kan for å unngå at dette skjer igjen. Så vil jeg også helt til slutt si at de som er urettmessig straffet eller har fått urettmessig krav om tilbakebetaling, skal få sin oppreisning for det. Og så vil jeg igjen på det sterkeste beklage overfor de som er berørt det som har skjedd i denne saken. Ja, der så dere det altså. Det er det som da beskrives som en systemfeil som skal ha blitt avdekket internt. Det ble kjent i dag at så mange som 40 personer kan være uskyldig dømt for trygdesvindel som følge av denne NAV-feilen. Alle som siden 2012 har mottatt sykepenger, arbeidsavklaringspenger og pleiepenger, og mistet retten til disse bare fordi de har oppholdt seg i EU- eller EØS-land, kan ha krav på kompensasjon dersom de har hatt et økonomisk tap som følge av dette. Feilen skal skyldes en endring i EØS-forordningen om koordinering av trygdeytelser, som da ikke har blitt fanget opp på riktig måte hos NAV. Steinar Suvatte, politisk journalist i Dagbladet, hva er det som egentlig har skjedd her? Ja, det har vært en endring i lovverket som NAV ikke har klart å ta høyde for, og ikke har fanget opp på ordentlig måte. Vi vet at det er så mange som 2400 saker som NAV nå er nødt til å gå gjennom på nytt. I praksis er det mennesker som har fått, de har blitt NAV-gitt i beskjed om at dere har tatt med dere trygdeytelser, sånn som sykepenger, arbeidsavklaringspenger, pleiepenger, ut av Norge til EØS-land, og det har dere ikke hatt lov til, sier NAV, har NAV sagt til det. Og så viser det seg at NAV har tolket lovverket feil. Disse menneskene har gjort handlinger som er helt innenfor det norske lovverket, men har fått konsekvenser for dem, som du sier, over 40. Det siste vi hørte nå er 48 tilfeller hvor mennesker har fått dommer for trygdebedrageri, trygdesvindel, hvor det har vært feil. Dette er en veldig alvorlig sak. Veldig, veldig alvorlig sak. Ja, for hva er konsekvensene? Du sier det er alvorlig, men hva er egentlig konsekvensene her? Altså, foreløpig er nok det litt uvisst. Det har vært alvorlige konsekvenser for enkeltmennesker som har, altså i 36 tilfeller, endt opp i fengsel. Dette er mennesker som har fått uskyld, som er da, nå sier arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie at de skulle aldri vært i fengsel, de er uskyldige. For de hadde fått alvorlige konsekvenser. For mange andre så kan det ha fått økonomiske konsekvenser. Og for NAV-direktør Sigrid Vågeng, som stod på pressekonferansen her i sted, så kan det få konsekvenser også for hennes etat og for henne. Det er litt uklart. Det har vi spurt, vi på politisk avdeling har spurt Erlend Wiborg, leder for arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget. Han vil ikke svare ennå på spørsmålet om Sigrid Vågeng bør vurdere sin egen stilling. Men det er noe som kan ligge i potten på et eller annet tidspunkt. Ikke sant?
Så du sier altså at Sigrun Vågeng kan måtte gå som følge av dette? Det er i hvert fall et spørsmål som jeg tror kommer til å bli stilt. Nå fikk jeg nettopp en tekstmelding fra Karin Andersen i SV her mens vi sto her, og hun sier at altså, SV kommer til å kreve at arbeidsminister Anniken Hauglie kommer til Stortinget for å redegjøre. Så den redegjørelsen må gjøres først, og så vil man kunne eventuelt stille spørsmål ved om NAV-direktøren har gjort nok, eller om denne feilen er stor nok til at det bør få konsekvenser også for henne. For klart, når 36 mennesker har endt opp i fengsel, og man nå sier at de hadde ingenting der å gjøre, så er det veldig, veldig alvorlig. Ja, disse 36 menneskene, og egentlig alle andre som også er blitt rammet av denne feiltolkningen, hvem er disse menneskene? Litt uklart er det nok fortsatt hvem det er. Jeg tror vi snakker primært om to grupper utenfor det jeg forstår. Det er enten nordmenn som har feriert i utlandet mens de har mottatt NAV-ytelser, for eksempel i Thailand eller Brasil. Og det er også fremmedarbeidere som har kommet her og jobbet i Norge, gjerne fra Østeuropa, som har sendt NAV-ytelser ut av Norge til hjemlandet sitt. Og det har fått konsekvenser for dem i ettertid fra 2012 og frem til i dag. Nettopp. Ja, men der har du det, der har du det, folkens. Vi kommer til å oppdatere denne saken løpende på dagbladet.no. Vi ses der. Retten til å ta med seg trygdeytelser til